I oppgave 2 så har vi en litt annen funksjon. F av x er lik a ganger n minus 1 x n pluss 1, sånn her. Men nå må vi holde tunga rett i munnen, for det denne oppgaven her skal teste dere i, er om dere skjønte hva vi gjorde i oppgave i her. Ok, så når vi skal finne den antideriverte, f av x, stor f av x, så vet vi at an pluss a ganger n minus 1, det er konstanta. Så ser vi på det der når xn pluss 1 leddet. Det vi skal gjøre er å legge til 1 i eksponenten, det motsatte av å derivere som vi trekker ifra 1, så skal vi legge til 1. Så vi skal da ha xn pluss 1 pluss 1, som blir 2. Og så skal vi dele med n pluss 2. Sånn. Så dette blir a n minus 1 deler på n pluss 2 x n pluss 2. Så husker vi at det kan alltid være en konstant bak, så skriv gjerne konstanten c her da. Okay. Så f av x ja, kan skrive alltid en konstant bak c der. Sånn. Så skal vi da finne derivasjon, nei, finne integrasjon mellom 0 og 1. Så 0, 1, f av x, d av x er lik. Ja, det er da som før, f av 1 minus f av 0. Sett vi inn da, for det vi fant for den antideriverte, er da, husk at konstantene er de samme, så vi får da a, n minus 1, deler på n pluss 1, sånn. 1 opphøyd i n pluss 2, minus 0. For når du setter inn 0 her, så blir det 0. Konstantene, husk dere, de glemmer vi. For de vil gå mot hverandre. Her får vi dermed a ganger n minus 1, deler på n pluss 2. Ikke 1, men 2. Så dette her er da arealet under den grafen mellom intervallet 1 og 0.